Jeg heter Osman Ahmad Noor. Jeg kommer fra Somalia. Jeg nesten 24 år. Jeg kom til Norge for et år og et halvt år. Tittelen på menneskebiblioteket er asylsøkere. Jeg heter Terje. Jeg 34 år. Og min boktittel er HIV-positiv. Jeg samboer og bor i Oslo. Jeg heter Ahmed Taha. Jeg 20 år. Min bokstittel muslim. Jeg studerer master i rettsvitenskap ved Universitetet i Oslo. Jeg heter Mats, og min bokstittel funksjonshemmet. Jeg da 27 år, og så jeg fra Bergen. Største fordommen er ofte på at man gjerne syns synd i en som sitter i rullestol. Det er ikke sånn det. Og det er ikke synd i folk som sitter i rullestol. De mest relevante spørsmålene er litt om hijab-spørsmålene. Den er kvinneundertrykkende eller kvinnediskriminerende. Så blir jeg vanligvis ofte å knytte det til historien. Fordi hvis vi ser 1400 år tilbake til Arabia, da var det vel oftest mannen som da hadde kontroll og dominans over kvinnefolket eller i samfunnet. Kvinner var da i den tiden en type objekt med oss i menns hender. Eneste måten som man kunne da utmerke seg på, for at man skulle da kjøpe en gåsehender, er jo da å kunne da vise mest mulig kropp, vise smykker og sminke man til. Så når islam ble åpenbart, så var det noe av prinsippet å få kvinnen mest mulig da likestilt til den der. Så mannen da ble frarøvet en god del rettigheter som styring og så videre, så fikk kvinnen da hijaben. Så var det litt av den tankegangen om at hijaben, du trenger egentlig ikke å vise mest mulig kropp, gå med sminke og smykke for den her, fordi verdien i deg, den er der, den ligger i personligheten din. Den største fordommen, det er at vi som er hiv-positive, vi blir dømt på grunn av at det er en seksuell sykdom, som de fleste er blitt smittet med da. Så fort jeg sier at jeg er hiv-positiv, så har jeg også røpet sexlivet mitt. Det er krig i Somalia. Du har ikke grunner at du skal leve kanskje til i morgen. De fleste som kom til Norge, de hadde dårlig situasjon i Somalia. De fleste de har voldtatt av husene sine. Og kvinner som kom til Norge, de har voldtatt fra menn som er militia. Og det er jeg har opplevd at det er noe som kom til hjemmet mitt og sier, Osman, vi skal ta dette huset, ellers vi skal drepe deg. Så dette var årsak at jeg kom til Norge.